Scandic Ishavshotell ligger i Tromsø by, eller Nordens Paris, som vi liker å kalle det. Hit kommer det turister fra hele verden, året rundt. Brannsikkerheten for våre gjester står helt sentralt, og i den anledningen blir vi kjent med Schneiders løsning, Fire Expert. Dette er en online-løsning som gir oss full oversikt over brannalarmsystemet i bygget. Først og fremst er det viktig for oss å unngå uønskede alarmer, og med Fire Expert kan vi være i forkant og utføre nødvendig vedlikehold før problemet oppstår. Og brukergrensesnittet er så godt lagt opp at med en times instruksjon så er du nesten superbruker. Resepsjonistene våre er jo der 24-7, og den bruker du Fire Expert for å se hvor i bygget en alarm er utløst. Med Fire Expert kan serviceteknikerne logge seg inn på systemet før de besøker bygget. På den måten kan de ta med seg rett utstyr og verktøy for å få fiksa feilen der og da. Med Fire Expert-løsninger så trenger vi ikke være fysisk til stede på bygget for å hjelpe til. Om vi har en hendelse, kan jeg koble ut en detektor uansett hvor jeg befinner meg. Jeg bruker å si at alt som kan styres med data, skal styres med data.